Hej och varmt välkomna till en ny video på min kanal. Nej men gud, hallå. Idag så är det nämligen 30 januari. Shit, det är snart februari. Tiden går fram mig så fort. Och grunden till att jag idag vill vlogga lite nu är för att jag ska till frisören idag. Då klockan är nu 3:30, och det jag gjort idag, la mig fortelle. Igår, alltså mobilen min har varit knust dritlänge, och det är liksom jag bara satt, alltså dumme mig, satt på skärmbeskytter efter att den knuste liksom. Vad är ens galt på mig? Och den har varit knust länge och blivit knust lite här och där, ikke sant? Det är min andra telefon jag knust, tror jag, genom hela livet mitt, för att jag føler att jag har sugt vare på ting och jag har tingarna mina länge för jag på något sätt byter ut eller köper ny. Men igår så mistade jag telefonen min på asfalten 2 gånger, alltså varför putta jag inte bara telefonen i lommen liksom, tänkte jag. Mm. Och då skedde det att den knuste så fælt att det blev grön stripe i skärmen och massa såna striper på, alltså de var också så synliga att man inte så vad som stod på telefonen, men det var synlig nok da at jeg ikke greide ikke kikke på dem. Så jeg sto mellom dilemma da og reparere skjermen. Og da måtte dem, det blitt gjort på liksom i dag. Eller kjøpe ny. Og jeg hadde iPhone X, den første X'en som kom ut. For det er jo masse forskjellige tydeligvis. Så det ble til at jeg kjøpte ny mobil. Jeg får så sykt dårlig samvittighet når jeg kjøper sånne nye ting. Og jeg vet at jeg på en måte, jeg har råd og sånt. Men akkurat sånne dyre ting til flere 1000 kroner kjøper jeg aldri liksom. Da skal den ha vært ødelagt lenge, og jeg må ha ny. Jeg kjøpte iPhone 11 Pro. Og her, jeg har jo ikke deksel, for det her skjedde jo så brått. Det her, jeg måtte jo bestemme meg for det her i går. Så pappa var med meg i dag. Så jeg hadde jo ikke deksel, så pappa har kuttet det deksel jeg hadde fra før. Med en sveis. Han har sveisa den. Så det var veldig snilt. Ja, jeg elsker jo den her telefonen. Det er jo ikke så ekstremt mye forskjell fra X'en til den her. Bortsett fra kamera og sånt, som jeg for så vidt elsker. Jeg vet ikke, jeg er egentlig redd for å ta på den. Jeg tenker veldig over hva jeg bruker pengene mine på. Og nå er jeg bare sykt teit. Jeg satt og sutter. Så dilemmaet mitt nå er det at jeg har sagt ifra til frisøren at jeg egentlig har en trenings, altså crossfit-time som er 5:30 og har til 6:30, og jeg har time 6. Så dilemmaet mitt er om jeg skal trene klokka 4:30. Jeg vet at jeg kommer ikke til å angre hvis jeg gjør det uansett. Det er bare det å få skjerpet meg, fordi nå har jeg ikke trent siden forrige uke, og jeg begynner å få litt spasmer, fordi at det har vært så mye å gjøre at jeg har ikke hatt mulighet. Faen, jeg pratet fort, ass. Men da tror jeg ikke jeg får rukket og dusje og sånt, så da må jeg kanskje gjøre det på crossfitten, som egentlig går fint. Men jeg vet at jeg kommer ikke til å angre hvis jeg trener, og jeg bare må få gjort det. Men det som kommer til å skje, holdt jeg på å si, hos frisøren er det at jeg skal da til Tango frisørkjede, som jeg alltid gjør, og så drar jeg til den på Foyn i Tønsberg. Det som skjer nå er det at jeg har jo hatt en blanding av gamle extensions som jeg har hatt siden august, og noen de fant, ubrukte de fant fra, ja, noe tidligere hår de hadde der da, som var ubrukt og sånt, som var litt lengre. Så nå har jeg en blanding mellom så kort hår og så langt hår. Så det vi skal i dag er det at jeg skal få helt nytt hår, og jeg mener det er russisk hår, 55 cm eller noe sånt. Det kommer til å bli langt, alt like lengde, og det blir deilig. Wow! Det er første gang jeg ser VY sitt nye tog med full liksom design på toget. Så nå skal jeg bare sitte her og lure på om jeg skal trene eller ikke, og så snakkes vi. Oi, det var skikkelig bra. Remain seated. Welcome. Stay calm. And if you can, please enjoy the show. I'm a walking Liberty Bell, free to ring through my stride. Freedom to be inside and be a slave to my pride. And right away they scream, man, this love's so serene. I should probably shake it up just a little bit. I'm so not fine with content. I'm so aligned with my stench. My career probably smell like piss, bitch. Switch hit on the line. You take a dip, I just dive into the shallow end, cause the ground needed a dog. Write a song about Philly while I eat in LA. Cause my bars ain't constrained by my time and my space. Eating breakfast in LA, all alone by myself. All the pretty people around me reading books about self-help. Damn, I'm so lonely. I'm so lonely. I wish I knew how to be fine all by myself.
It'd be great to be all alone in a boat made for lovebirds. I'll just pedal myself, I don't need anyone else. I think I'm fine just drowning in my dumb words. The sunburn on my skin, my melanin don't mean shit, cause I'm yellow in a two-color run world. It's all binary code, 1010. I'm screaming maybe till computer and- Nå jeg nesten klar, altså nå det mandag, så jeg har ikke vlogget hele helgen. Det har skjedd veldig mye, så jeg har foundation på leppa. Ja. Men nå skal jeg dra fra hotellet, og jeg har bodd her nå i 3 netter, så tusen takk til Oslo Citybox. Jeg super fornøyd, jeg har fått vært alene og gjort mitt, holdt jeg på å si. Så rommet jeg har ser sånn her ut. Veldig clean, fint. Nå har jeg rota her da, unnskyld for det da. Så er det en stor dobbeltseng, en stol borti der, en pult hvor jeg kan jobbe der og sminke meg for eksempel. Og her er badet, og det er super lyst og fint, som jeg elsker. Og så dusj. Nå skal jeg på spleikontoret, og så skal vi ha mandagsmøte. Og så skal vi bare se hva dagen bringer, egentlig. Jeg er litt trøtt, men det går bra, liksom. Jeg forsov meg. Skal egentlig stoppe klokka 8, men det var ikke noe vits. Så ja, vi ses. Ha det. Yes, yes. Ok, nå har jeg kommet hjem fra Oslo. Og grunnen til at jeg ikke har fått filmet en dritt i dag, for det første fordi jeg suger, men det vet dere jo. Og for det andre fordi at vi hadde workshop i 6 timer i dag. Eller vi hadde møte fra klokka 10 til 11 eller noe, så hadde vi workshop etter det. Så egentlig så har jeg vært i møte i 6 timer i dag. Og derfor så føler jeg ikke for å dra opp kamera der og begynne å prate når vi har et viktig møte om noe. Og for det andre så... Har du snør det nå igjen? For helvete altså. Det skal ikke komme snø før februar, da kan du drite i det. Blir jeg så utmattet? Jeg ble så sliten i dag, så jeg tok bare toget hjem etter det, som var sånn klokka 5. Og så etter det så har jeg spist og bare sittet og sett på TV. Så nå er klokka 10:30 faktisk, så det skal jeg egentlig bare legge meg, men jeg tenkte bare forklare litt om håret, for det har jeg faktisk ikke snakket så mye om. Hehe, dro rett til Oslo, og så ble det mye styr her her, ja, egentlig. Men nå, jeg har jo ikke dusjet siden jeg var hos frisøren, fordi dere vet at jeg liker egentlig ikke å dusje håret mer enn 1-2 ganger i uka. Så kanskje folk synes det er litt gross, men for meg så funker det, fordi håret blir ikke så fett når jeg holder på sånn. Så et godt tips, bruk hele tørrshampoo for å vende dere til at håret ikke blir så fort fett. Fordi når du vasker det hele tiden, så tror jeg det er et eller annet med at de naturlige oljene i håret ditt forsvinner. Og da blir håret mye fortere fordi det da produserer mer olje i hodet. Men det vi har gjort er at vi har tatt helt nytt extensions, som er sykt deilig. Og det her er russisk hår. Generelt så er det håret her mye sunnere og tjukkere. Veldig fornøyd med det håret her. Og vi tok det lengste, så det kan hende at jeg klipper det håret her, fordi som dere ser så er det utrolig langt. Men jeg tenker at når man først har muligheten til å ha så langt hår, så vil jeg helst bare prøve det og se om jeg liker det, og hvis det blir for langt og for irriterende, så bare kan vi klippe det, ikke sant? Jeg tenker sånn, prøve litt forskjellige ting, det er bare gøy. Og kanskje jeg en gang farger håret mitt en rar farge? Rar farge, en fin farge, kanskje? Så gjør vi det. Jeg skal vise dere en ting jeg fikk med meg hjem. Jeg fikk med meg en varmebeskyttende spray fra Vella. Så jeg skal forklare litt om den her. Det som står på pakningen er det at det hjelper å beskytte håret ditt mens du bruker varme verktøy da, som rettetang, føner, altså alle typer varme på håret. Og det er en 2-fase-spray. Fase 1 er utviklet til å gi håret næring og hjelpe det med å beskytte det mot varme da, opp til 220 grader. Mens fase 2 glatter ut håret for et feilfritt, glansfullt resultat. Så greia er det at det er 2 faser oppe her. Som dere ser så er det hvitt, eller veldig klart. Den væska som er her er veldig klar, som dere ser. Og den væska oppå her er lilla. Som betyr da at det er 2 faser oppi her. Så før du bruker den så skal du riste den. Sånn at olje og vannet går sammen. Og da blir det sånn. Så jeg vil huske på, hvis du skal bruke sånn her, eller akkurat den her som er 2-fase, og riste den først før bruk, hvis ikke så kommer du til å få bare sånn for at det beskytter mot håret. At håret ikke blir like slitt, og bevarer glansen og naturligheten og sånt, du vet. Så nå har jeg i hvert fall forklart litt om håret, og jeg vet, som dere så farger jeg også etter veksten, så nå er den kald og lys og fin. Hvis du skal ta extensions selv, eller liksom at du også ønsker extensions, eller skal ta det hos frisøren, hva enn. Noe som har fungert sykt bra for meg, er det at jeg ikke har extensions over hele hodet, hvis jeg er mening. Jeg har ikke noen extensions her.
her på toppen. Jeg tror den siste extensionen jeg har stopper her. Så resten av det her partiet er det ingen extensions i, og det gjør det mye lettere for meg å kunne sette opp håret i en half up, half down, to sånne opp sånn, flette her, ha alt ned. Dere skjønner, ha hestehale, alt ser på en måte bedre ut. Så det er veldig deilig for meg, og det funker veldig bra for meg, så hvis du skal ha extensions, så burde du absolutt spørre om de kan gjøre det på den måten. Tusen takk for at du så på denne vloggen, og så ses vi i neste video. Husk at du kan abonnere på kanalen, det er helt gratis. Abonner hvis du vil at jeg skal ta nesepiercing her. Det kommer jeg til å gjøre når jeg når 170.000 abonnenter. Så det er 2.000 abonnenter unna. Snart 1.000, så hvis du vil se meg med nesering og se prosessen, vær så god. Ha det.